Finn Skårderud har lenge vært framstående både innenfor psykiatri og samfunnsdebatt. Han har arbeidet som lege i over 40 år og hatt fokus på behandling av eteforstyrringer. I januar 2023 ble det åpnet tilsyn mot psykiateren etter flere varsel. Alvorlig kritikk for å ha utvist intimitetskrenkende atferd mot en av pasientene. Bistandsadvokaten til flere av varslerne fikk konklusjonen i dag. Rollesammenblanding, mangelfull behandling og intimitetskrenkende atferd mot én pasient, mener helsetilsynet. Brudd på helsepersonelloven og omsyn til fremtidige pasienter gjør at psykiateren sin autorisasjon er trukket tilbake. Helsetilsynet skriver. Du må anses uegnet til å utøve ditt yrke som lege forsvarlig på grunn av uforsvarlig virksomhet, vesentlig mangel på faglig innsikt, vesentlig pliktbrudd og atferd som anses uforenlig med yrkesutøvelsen. Konklusjonen er riktig, og den framstår som overbevisende og veldig godt begrunnet. Jeg er kritisk til at helsetilsynet lener seg tungt på vurderinger fra to sakkyndige framfor å foreta egne helsefaglige vurderinger. Hilde Rød Larsen var den første som sto fram. Hun var ikke psykiateren sin pasient, men skulda han for grenseoverskridende atferd. Hun er letta over at mannen ikke lenger får arbeide som lege, selv om helsetilsynet har konkludert med at hennes sak ikke tilsvarer brudd på helsepersonelloven. Det lever jeg veldig godt med. Det er helt underordnet for meg hva slags konklusjon det er i min individuelle sak. Poenget er at dette er en lege som ikke skal kunne praktisere lenger, og det kan han ikke nå. Det er det viktige for meg. Hele saken har vært en tsunami, en flodbølge der likt og ulikt rammes, og der alle saker blandes sammen med hverandre. Han er uenig i vedtaket, og det vil bli påklaget. Det må de jo gjerne gjøre, det er jo hans rett, men jeg frykter overhodet ikke et svar fra helseklagenemnda som skal bli annerledes enn det vi har her. Det ser jeg ingen mulighet for.